dag skal vi lage kasje. Det første du trenger, det er disse buksene som vi har fra sopp. Først, det du trenger, det er litt bomull med litt papir da. Og så setter vi den helt nedi. Og så skal vi ha vann. Så hele blir fuktig. Skal jeg begynne lilla nå? Nå skal vi da ta frem kasjefrøene. Sånn ser kasjefrø ut. Tar noen her. Oi, de er oransje. Mm. Tar du det, så tar du det og strø her. Sånn sprayer jeg litt mer vann, sånn at det blir litt mer fuktig da. Det er nok, Lilianne. 1, 2, 3. Det er jo covid-19-tiden nå, og veldig mange sånne eksperter har sagt det at man trenger mye C-vitaminer. Og derfor skal jeg lage sauerkraut, for det er noe som har veldig høy verdi av C-vitaminer. Men en annen ting er jo også det at Liliana, hun fikk jo antibiotika nå når hun knakk armen. Mange eksperter som mener det at man bør spise en del fermentert mat når man har vært under behandling av antibiotika. For at antibiotikaen slår liksom ut alle typer bakterier i magen. Og for å ja, at det er bra for å få bakteriebalansen tilbake. Hva har du holdt sånn? Der fikk jeg han delt i to. Bruker den bare ta vekk den her. For den er ikke så god, den her stilken. Og så er det nå bare å kappe det opp i små strimler. Det viktigste er nå at man får det i ja, små biter. Det var bare å gjøre det sånn. Ja, den er fin. Ja, da tror jeg bare jeg begynner å legge den oppi da. Det var ikke så mye. Holde den ikke sånn, og så bare vann. Jeg føler litt sånn også som man gjør det. Da tror jeg den er ganske vann. Vi ser det kommer det en del vann. Og
da må jeg jo presse og trykke her til at det blir en god del sånn overplatevann, for det er veldig viktig i denne prosessen. Og så må man også ha et sånt lite lokk over etterpå. Jeg synes jo det er mye bedre å legge på et salatblad, noe som er litt mer naturlig. So steady, even gold won't turn your tide.